Det her var jævlig pen den stien da. Ja. Bare sånn avslappende. Sånn. Det flyter bra. Jeg husker jeg tror det er sånn slat bortover. Jeg husker jeg tok noe da. Ja, du har ikke klart for det. Hva da? Du kommer med den her. Nei, vi er ikke akkurat sammen sånn da. Hva er det? Ja, vi syklet jo opp der borte. Ja, ok. Ja, ok. Jeg tror vi kommer på det senere. Da gjør vi. Fikk så vidt en rot. Det gjør du, det gjør du ikke, ja. Den her sykler du først her i sted. Er det ok?